herlig, Willy. Herlig, herlig. Der gikk snuken ut. Gjorde han? Ja. Ja, ah, flott. Ja, det var kjapt levert, Willy. Ja. Se hva rød han på ryggen. Ja, så. Da ble det. Yes. Vi fisket 50 minutter på satan. Herlig. Herlig, herlig. Hold den opp nå, så vi får se. Herlig, Willy. Da er vi i gang igjen. Da er vi i gang. Da er vi på nett.